Åke Bergen og nyter all oppmerksomheten som nyetablert kjendis. Premien er han glad for, selv om det nok var andre ting han heller ville ha brukt millionen på. Nei, så det er fin premie, men det er klart at når du leier en billig leilighet i Sandviken og har en tråsykke, så er det litt rart å plutselig ha hytte og bil. Det passer ikke helt inn i mitt opplegg, men jeg er veldig glad for å få det, og så får vi se hva vi gjør med det. Og vil man helge i Skumla hotellet litt senere. Hva har Rune Rudberg? Ja, når man lever i ukesvis på hjemmelaget flatbrød og grønn geitost, og har såpe høyest på ønskelisten, fortoner Holmenkollen spa seg som selveste porten inn til himmelrik. Men det dukket opp noen djevelhorn i pannen på deltakerne når champagnen fløt på det heftig. Champagnekorkene spratt som kuler da farmenengen tok fortjent fest etter et strevsomt opphold på gården høyt over Sognefjorden. Hva har farmen gitt deg sånn rent personlig når du skal summere opp? Det er jo en kjempeerfaring som har vært fin å ha med seg. Men jeg tror ikke at det kommer til å bety så veldig mye for meg fremover. Du har nå fått litt oppmerksomhet, og det er nå over snart, så... Under et opphold på farmen skaffer man seg både venner og uvenner. Men vennskapen er heldigvis i flertall etter årets utgave av farmen. Du, det er en serie på TV2 som heter Venner for livet. Er det det vi ser her nå? Ja, det er det. Han er min forlover. Vi er veldig forskjellige som da personer. Er du forlovet for det? Ja. Som jeg sa til Rogalands avis, han er den mest konservative 24-åringen enn noensinne har truffet. Nei, jeg er jo for så vidt konservativ. Jeg legger ikke skjul på det. Men Helgi, han skal straffes for det han gjorde mot oss. Guttemafian med Helgi i spissen konspirerer selv når de er på nøytral grunn. Og Helgi har ikke mye til overs for årets farmenvinner. Altså, jeg satte størst pris på å møte mafian. Det andre driter jeg i. Men du ber jo disse her på hyttetur snart etter hvert fall, eller? Hvis vi ikke oppgraderer til et hus, og så bare flytter inn der og stenger døra, så kommer ingen inn. Vi får se. Ber du han da, eller? Han... Det må bli på middag, ikke på innflytningsfesten, for da er det jo faen ikke mer hus igjen. Det er ikke bare på farmen islendingen Helgi er ekstrem. Slik ser det ut i et rom med boblebad etter at 48-åringen har gått berserk. Tvillingene Mats og Eirik entret farmen med mål om å gå til topps og dele premien. Men slik gikk det altså ikke. Det var skikkelig kjipt at vi tapte på en måte, for det var jo vi som tapte. Vi var der inne i lag, vi var ikke noen enkeltperson der inne. Snorre Ropek, ble det noe sex på farmen? I faen, nå går vi og dusjer. Ok, helt enig. Nei. Og med det setter vi strek for kveldens sending.